Nei, det blir spesiell følelse. Det er en spesiell situasjon vi har vært i siste måned nå, så det blir en ny erfaring for de fleste, tror jeg. Jeg kjenner at det er lenge siden vi har spilt en viktig kamp nå, så det blir godt å spille om 3 poeng. Vi kommer til å være klare når dommeren blåser i gang. Selv om det er tomme tribuner, så vet vi hva det står om, og vi vet hva vi skal forsvare i år også, så det er ikke noe å bekymre seg for. Nei, jeg har gjort en bra jobb da, så jeg føler meg veldig bra nå, så får vi håpe det holder seg når alvor begynner også. Så jeg tror de fleste her vi har gjort en god jobb nå under korona, så vi skal nok vise oss fram fra en god side. Altså, du merker jo nærmere seriestarten er, jo mer intensivt blir det, og folka blir med på, og de litt eldre begynner plutselig å bli enda kvikkere enn de har vært hele år, så nei, det ser veldig bra ut. Når jeg sier eldre, sier jeg Mostrøm da. Mostrøm og Knutsson, og vi kan ta med de gutta der da. Jeg må gi meg noen år til før jeg er der. Nei, altså for min del så er det, jeg får mer lyst til å vinne jo flere gull jeg får da. Så det er blitt sånn, når du får tredje så får du enda mer lyst på fjerde, og så bare fortsetter det. Så det er jo, det er i hvert fall sånn jeg har følt det, at jeg er kjempemotivert, og jeg har lyst til å forsvare gullet vi har, og helst så har vi selvfølgelig andre mål også, som det jobbes mot her i klubben, blant annet Europa, og hvis det blir cup da, så det er, nei, jeg kjenner at jo eldre jeg blir, jo mer sulten blir jeg, så det ser bra ut.